Ok, da fortsetter vi med denne revisjons- med planleggingen. Altså et viktig dokument er overordnet revisjonsstrategien. Skal inneholde tre ting. Vesentlighetsvurdering, risikovurdering og det vi kaller valg av angrepsvinkel, som dere ikke har hørt om enda, men som vi kommer tilbake til. Og så skal man innenfor dette lage en revisjonsplan da. Og det som er viktig, det kan vi si allerede nå, i forhold til en metodikk og en eksamensgave, det er en rød tråd. For det som skjer er at det er viktig at den revisjonsplanen man lager for hvert enkelt område, samsvarer med den overordnede revisjonsstrategien. Den danner rammer for revisjonsplanen på hvert område. Men dette er begrep vi kommer mye tilbake til. Sentrale begrep, det er jo vesentlighet, som vi har kikket på og nevnt før. Det skal vi se nærmere på. Også dette med revisjonsrisikomodellen. Den er innmari viktig. Revisjonsrisikomodellen. Og dette med angrepsvinkel, som vi ikke har snakket om enda. Og så har du innenfor metodikken, så er det et viktig begrep, noe som heter kontrollretning og motpostkontroll. Kontrollretning og motpostkontroll. Vesentlighet. Her er vi først ta utgangspunkt i en definisjon som står i læreboka til Gulden på side 97. Der står det at vesentlighet, det er feilinformasjon, er vesentlig hvis, og bare hvis, kunnskap om feilinformasjon ville medføre at en rimelig bruker av årsregnskapet endrer sine økonomiske beslutninger. Og bruker har de utøvet selv, da, for det er det viktigste ordet i definisjonen for å forstå begrepet. Det er altså den feil som vil påvirke brukeren av regnskapet når han skal treffe beslutninger, for eksempel om å kjøpe selskapet, selge selskapet, gi kredit til selskapet og sånne ting. Hvem er bruker av et regnskap da? Dette kan dere fra før innenfor finansregnskap. Primærbrukeren er ja, eieren, eierne, sant? Andre brukere er skatteetaten, bruken til å beregne skatt. Andre brukere er bankene, leverandører, kunder og så videre. Før dere skal kjøpe et eller annet fra en leverandør, sjekk dere om det her er en leverandør du kan regne med å forholde deg til fremover. Nei, gjør vanligvis ikke det. Men klart, dem som kjøpte Saab på slutten av historien til Saab, nå er jo de litt i gang igjen da. Men klart, altså, man må jo vurdere hvorvidt. Av og til kan det også være lønnsomt å vurdere en leverandør, om han vil være i stand til å levere til oss også i fremtiden. Dette er en relativt omfattende diskusjon. Vi snakker om forskjellige vesentlighetsbegrep. Vi snakker om vesentlighetsbegrep på totalnivå, VT, for regnskapet totalt sett. Men vi har også to andre vesentlighetsbegrep. Det ene kalles på opplysningsnivå. For eksempel for varelagret. Det er en opplysningsnivå, det er på en måte på postnivå, kalles det ofte. Derfor de bruker begrepet P på opplysning eller postnivå. For eksempel en bank som er kreditor med sikkerhet, med pant i et varelager, han vil være opptatt også at varelageret er korrekt, at ikke det er galt. Og så har du også et begrep som heter arbeidsvesentlighet. Ja. VP er revisors anslag for hvor stor feil ved en regnskapspost en bruker vil reagere på, for eksempel 60% av VT. Den er ikke obligatorisk. Den er kun dersom man har behov for det. Og i praksis er nok den der relativt ukjent, holdt på å si, lite brukt. Jeg snakket litt med praktikere. Men en annen som er viktig, mye brukt, det er arbeidsvesentlighet. Slik at de to det er tre begrep. Den ene er behovsprøvd. De to der, totalvesentlighet og arbeidsvesentlighet, er obligatorisk. Og arbeidsvesentlighet, det er operasjonell vesentlighetsgrense på opplysningsnivå. Den må være mindre enn VP. Hvis vi har en VP, så må den være mindre enn VP. Og den beregnes til 50-75% av VT av totalvesentlighetsgrensa. Der må vi bare si at der har Gulden en metode som ikke gjelder lenger. Altså som dere må nesten eller droppe, for nå er det her som gjelder. Og vi skal komme litt tilbake til en artikkel i revisjon og regnskap, som redegjør litt for dette med arbeidsvesentlighetsgrense.
For dette med å fordele den på de enkelte områdene, det borte. Og det har jeg heller ikke korrigert i den fjordata-saken min, men jeg skal komme tilbake til akkurat det der. Jeg skal komme tilbake til det. Men det er ikke Guldens lærebok helt oppdatert med siste utvikling i god revisjonsskikk. Revisjonsrisikomodellen, den består av et produkt. Revisjonsrisiko er IR, iboende risiko, gange kontrollrisiko, gange oppdagelsesrisiko. Det er en innmari viktig modell. Den er viktig når dere skal argumentere i en teorioppgave knyttet til revisjonsmetodikken, så er det en innmari god modell å argumentere for, og det skal jeg komme tilbake til. Her har jeg noen definisjoner av hva dette er for noe. Revisjonsrisiko, RR, det er definert som risikoen for at revisor bekrefter regnskap som inneholder en feil. Altså, si at dette regnskapet er OK, så viser at det var inneholdt en feil. Hvor stor tror dere denne risikoen er? Nei, man sier gjerne 5%, men dere finner ingen plass at det står. Alle sier det, men ingen har sett det skriftlig. Men man opererer gjerne med en revisjonsrisiko på 5%. Man kan ikke sette den ned til 1%, det blir for dyrt. Man må ha en viss risiko, for ellers så blir det alt for omfattende her. Jeg kommer mye tilbake til det her, men vi tar det innledende nå. Iboende risiko, det er sannsynligheten for en regnskapspåstand, kan inneholde vesentlig feil når man ser bort fra selskapets internkontroll. Altså i utgangspunktet at ting er feil. Tenk dere for eksempel at verdivurdering av varelager på en sportsbutikk, 31.12. Der er det en iboende risiko for at varelageret er feilvurdert. Hvorfor? Jo, fordi at det er vanskelig å vurdere egentlig hva disse varene, hvor mye man setter dem ned for å få solgt dem, hva virkelig verdi av disse varene i fjorårsmodeller, for det kommer en ny modell, eller det samme gjelder jo innenfor IT og sånne ting, det kommer en ny modell. En iboende risiko. Eller det kan også være på en måte at det er en risiko for at ting skjer, altså at det skjer feil, for eksempel i periodisering og i bransjen og sånn, kan gjøre at det er vanskelig å vurdere ting. Vi kommer tilbake til mer innhold i dem senere. Den andre risikoen, kontrollrisikoen, det er risikoen for at selskapets internkontrollsystem ikke forebygger eller oppdager og retter en vesentlig feil. Et begrep man ofte bruker er at du har en del feil her i utgangspunktet, som daler ned fra himmelen. Noen av dem vil fanges opp av et grovnettet internkontrollsystem, men det er en risiko for at de ramler gjennom og ikke blir avdekket av internkontrollen. Kontrollrisiko. Men så har revisor også et nett her. Et enda finere nett. Det kaller vi oppdagelsesrisikoen, og det er risikoen for at heller ikke revisor oppdager det her, og at feilen faller gjennom og eksisterer, blir der i regnskapet. Altså, vi har ulike nett, men det er alltid en iboende risiko for at det kan være noe feil. Noen vil fanges opp av internkontrollen, mens vil noen ramle gjennom, og forhåpentligvis vil dem da oppdages av revisor. Det kalles oppdagelsesrevisjon, risikoen for at heller ikke revisor oppdager feilen. Og gjør ikke han det, vel, så går feilen gjennom hele veien, og så inneholder regnskapen feil. Vi skal ta et par regneeksempel. Hvis vi har dårlig internkontroll, og her må jeg si at det er utrolig viktig å ha disse begrepene presist. Det var tre stykker som gikk opp som konteksamen her nå i høst, og så var det tre også i Trondheim. Og det var noen av dem som liksom, snudde revisjonsrisikoen på hauet. Eller så begrepet her på hauet, det er viktig å være innmari presis. Hvis du nå tenker at du har dårlig internkontroll, da sier man at du har en høy kontrollrisiko. Da tenkte vedkommende at da er kontrollrisikoen lav, men da, hvis du har dårlig internkontroll, da er kontrollrisikoen høy. Da er det stor risiko for at feilen ikke fanges opp og blir rettet. Høy kontrollrisiko. Altså høy risiko for at feilen ikke blir oppdaget og rettet av internkontrollsystemet.
Vel, hvis du nå sier, og det, her, altså det står ingen plass, at den her skal være 5%, men vi opererer med 5% på den her revisjonsrisikoen, at den er 5%. Så sier vi at kontrollrisikoen er høy, det er 75% sjanse for at en feil ikke blir oppdaget rett av internkontrollen. Da, hvis du bruker den formelen her da, da må du operere med en oppdagelsesrisiko på 6,67%. Og jo lavere risiko du aksepterer, jo mer arbeid må du gjøre, sant? Altså, hvis du lever med en høy risiko, så tenker du nesten ikke gjøre noe helt annet. Altså, hvis du tar en ekstrem risiko, så kunne du bare be om å få regnskapet tilsendt, skrive revisjonsberetninga, sende regnskapet tilbake. Så en høy risiko, ekstrem risiko, ikke noe arbeid helt annet. Sånn, det gjelder jo andre livsområder. Tar du høy risiko, så kan du bare være litt sløv. Altså, rett og slett, du tar en høy risiko. Får regnskapet hit, og så later du som du lar det gå noen dager, later som du gjør noe, så skriver revisjonsberetningen, signerer, tar en høy risiko, gjør ingen jobb. Motsatt, hvis jeg skal oppnå 5% her, så må jeg ha oppdagelsesrisikoen ned i 0,06, eller 7%. Oi, her må jeg bare brette opp armene og virkelig jobbe. Jeg må gjøre så omfattende jobb at den risikoen går ned, blir lavere og lavere, helt ned på 7%. Ekstremt mye. Jeg skal komme tilbake til hvordan vi gjør det. Men i hvert fall du skjønner at omfanget av revisorsjobb blir større. Hvis du har god internkontroll, og sier at revisjonsrisikoen er lav, så sier du at kontrollrisikoen er 0,25%. Det er bare 25% sjanse for at den feilen ikke oppdages av internkontrollen. Hva internkontrollen er for noe, det skal vi komme tilbake til. Du har vært litt innom det tidligere i kurset regnskapsorganisasjon, har du ikke det? Eller altså, i BØK 400 så har du vært innom litt internkontroll. Vi skal komme tilbake til det. Men tenk deg nå at det er 25% sjans for at det ikke oppdages. Altså mye lavere. Ok, da må oppdagelsesrisikoen bli 0,2. Du kan leve med en risiko på 20%. Når må du gjøre mest arbeid? Jo, når du skal ned på 0,06. Kan godt si at, ok, tenk dere noe med. Altså, jeg tar en høy risiko, får papirer inn, sender dem ut igjen. Høy risiko, jeg opererer med en oppdagelsesrisiko på 1,0. Tenk ikke noe som helst, bare send tilbake. Hvis jeg opererer med en oppdagelsesrisiko på 0,2, nei 0,2 ja, ok, da må jeg liksom jobbe med litt ned i materien. Stoppe der, sant? 0,2. Og skal jeg ned på 0,6? Åh, må jeg jobbe med enda. Altså jobbe og jobbe og jobbe enda mer detaljert. Skjønner dere? Så omfanget, jo lavere risiko du aksepterer, jo lenger ned må du gå i å svette og brette opp armene og jobbe og jobbe og timene rinne. Det er forskjellen på de to tilfellene. Og poenget da, er at der kommer det begrepet med angrepsvinkel inn. Det er nemlig kombinasjonen av testa kontroller og substanshandlinger. Testa kontroller, det kan vi gjøre dersom kontrollrisikoen er vurdert som lav eller middels. Og testa kontroller, det går ut på om kontrollen av om en kontrollhandling, for eksempel innkjøpssjefens kontroll av inngående faktura, om den har vært effektiv. Altså tenk dere nå, du skal sjekke gyldigheten av inngående faktura, av varekjøpet i selskapet. Hvis selskapet har dårlig internkontroll, nei, hvis de har god internkontroll, har en kjempedyktig innkjøpssjef, det er en skikkelig kar, han gjør grundig arbeid og sånn, da sjekker de om han fortsatt har gjort et grundig arbeid. Og så sier du at hvis han har gjort et grundig arbeid, så trenger ikke å ta så mange bilag selv og sjekke, gå inn og sjekke gyldigheten. Hva består gyldighetskontroll av? Jo, det består av at du sjekker at det vedrører virksomheten. At den fakturaen vedrører virksomheten, ikke private ting, men at den vedrører virksomheten. Den gjelder virksomheten. Ok, hvis da de har en innkjørssjef som gjør dette grundig selv, så sjekker du om han har gjort jobben sin, test av kontroller, og så kan du gjøre mindre substanshandlinger selv.
altså sånne kontroller selv. Hvis du internkontrollen dårlig, så sier du at her må vi bare gjøre den jobben selv, og da gjør du substanshandlinga, og da kan det bestå enten i form av detaljtest, hvor du selv går ut og tar en del inngående faktura og sjekker at de er gyldige. Men da gjør du den jobben selv, det er en substanstest, du sjekker substansen. Eller du kan gjøre det analytisk. Du kan gjøre den kontrollen analytisk. Hva tror dere er det mest brukte nøkkertallet, analysetallet i revisjon? Analytiske kontrollen? Bruttofortjeneste. Husker dere hva det var? Omsetning minus varekostnad er lik bruttofortjeneste. Dette kan dere fra før, sant? Og det å beregne bruttofortjeneste er også en substanshandling. Og hvis bruttofortjenesten ligger på samme nivå som før, at det er sånn at du kjøper en vare for 60, og selger den for 100, og får en bruttofortjeneste på 40, og den ligger på 40, så er det en indikasjon i seg selv at her er det i hvert fall ikke staurgale. Altså i hvert fall sånn innledende, men du bør jo foreta noen detaljtester i tillegg. Men da bekrefter det at det ser rimelig ut faktisk. Det er ikke helt vekk. Hvis nå en eieren for eksempel, eller dagleder eller noe sånt, har trikset med periodiseringen for å få godt eller dårlig resultat, så vil det ofte gi seg utslag i bruttofortjenesten. Og angrepsvinkel, ja, bruttofortjeneste, ja. Feriepenger kan beregnes innmari lett. I stedet for å beregne feriepenger hver enkelt måned, så kan det bare beregne at feriepengene er lik 12% av lønnen. Eller arbeidsgiveravgift 14,1% og så videre. Husleiekostnader kan beregne analytisk. Hvis årsleia er 12 ganger månedsleia, så slipper du å gå gjennom og sjekke 12 bilager. Hvis du vet at det er 10 000 i måneden, og du har vet at avtalen er 10 000 i måneden, og det er bokført 120 000 i husleie, dropp og sjekk 12 inngangsfakturer. Du har tatt det analytisk, og det holder. Angrepsvinkelen, det består av sammensetninger av de to typen revisjonshandlinger. Vi skal komme tilbake til detaljert hva det her er for noe, men vi har det med her. Og da er det sånn, hvis det snakker om dårlig internkontroll, så gjennomfører du kun substanshandlinger. Da dropper du test av kontroller. Det kan også være i små selskaper at det er mest effektiv, selv om du har god internkontroll, så kan det være mest effektiv å kun bruke substanshandlinger. Det kan for eksempel være fordi at arbeidsdelingen er såpass dårlig, at du velger å ikke stole på internkontrollen og kun gjennomføre, selv om den virker god. Kun substanshandlinger, selv om internkontrollen virker god. Hvis internkontrollen er god, så kan du velge å teste at kontrollen er god, og så kan du redusere omfanget av substanshandlinger. Men legg merke til, den krysser ikke i null, den krysser litt opp aksen. For det heter seg at du uansett skal gjøre litt substanshandlinger. Uansett skal det gjennomføres litt substanshandlinger. Men hvis internkontrollen er god, så kan det hende at substanshandlinger begrenser seg kun til for eksempel å gjøre analytiske handlinger. Analytiske handlinger. Så kommer noe viktig her. Kontrollretning. Kan noen av dere nevne to av den lengste påstanden vi nevnte i sted? Ledelsen legger frem regnskapet, og så påstår de. Hva påstår ledelsen, sa jeg. Hvis de skriver F der, hva står det for? Fullstendighet. Den påstår fullstendighet både når det gjelder inntektene og kostnader, alt er med. Også gjeldsposter, eiendomsposter, alt er med. Hvis de skriver sånn, hva står det for? Gyldighet og eksistens. De sier også at alt er gyldig, alt eksisterer.
Dette her er viktig, vi skal se på nå, et viktig prinsipp. Overvåka, nær sagt. Det er faktisk ganske fornuftig det, for at du slipper å berøre... Hva ser du her, ja? Ja, du slipper å berøre etterpå. Sånn hygienisk, ja. Der, der. Skal vi se på dette med fullstendighet? Her står det at kreditposter kontrolleres primært for fullstendighet. Kilden, buggen. Anvendelse av kontrollretning, det er en forutsetning for å kunne oppfylle og bekrefte påstanden. Det er en forutsetning for å bekrefte påstanden. Dette er jeg litt opptatt av. Jeg driver å skrive på en artikkel som jeg håper jeg skal ha inn i revisjonen og regnskap, i hvert fall løpet av året. Jeg tror det blir løpet av våren, men vi får se. Nå vet ikke hvor stø dere er på bokføring. Jeg traff en student her i gangen her, vi gikk på master nå i jula, så, ja, rett før jula, så sa hun at hun jobbet litt med regnskap, og sa at jeg skulle ønske at jeg kunne ta når jeg tok kurset ditt, altså i årsregnskap da, og egentlig i revisjon også. Det som er irriterende er at det er skal så lite til for å få dette med debit og kredit i fingrene, og komme innenfor, og det hjelper så utrolig hvis man er fortrolig med det. Men, det er, så dere har, må i hvert fall kunne grunnleggende i hvert fall her. Hvis det er noe å si at vi har en salgstransaksjon, og dette er et salg på kredit, hva slags postering har vi da? Nå tar vi salgstransaksjonen først. Hva slags postering representerer en salgstransaksjon? Jo, du har noe som heter salgsinntekt. Og motposten, jeg bare skriver KF, kundefordring. Salgsinntekt. Debit, kredit 100, debit, kundefordring med 100. Hva består en salgstransaksjon av? Er dere med på, altså, ja, dette må dere bare godkjenne, sånn er det. Jeg kan godt legge ut her også, den er noen lynkurs i bokføring, men... Ja, det er bare forutsett at dette må ikke, i hvert fall dette må ikke vite om. Hvordan ser en salgstransaksjon ut? Salg kan vi gjerne få salgsområdet. Hvordan ser en salgstransaksjon ut? Hva starter den med? Hallo? Ja, er det kundemottak? Ja. Det starter med en ordreseddel. Skal vi si ordre? Ordre. Vi får en ordre fra en kunde. Hvordan da? Ja, han ringer oss, sender på nettet, eller sender oss et brev, eller en bestilling, eller hvertfall vi får en bestilling. Hva reduserer den i? Levering. Salg. Og forhåpentligvis betaling. Og alt dette skal bokføres. Hva er dokumentet her? Det har ikke sikkert vært borti svært ofte. Vi skal jo innom salgsområdet senere, for det er sentralt. Svært ofte så er det sånn at man har et system der man har en ordreseddel, man har en pakkseddel, ordreseddel som dokumenterer ordren, pakkseddel som dokumenterer leveringen, utgående faktura og en betaling. Og poenget er at ofte så er det her nummerert akkurat samme nummer hele veien, så har de ulik status. Ordre, levering, salg. Salg er ikke, det er fakturering, så det står der. Fakturering, selvsagt. Salg er jo selve leveringen. Fakturering. For lang vinter her. Det er for lang sommer, juleferie, mener jeg. Fakturering. Og så betaling. Fakturering og betaling. Hvordan, og så nå skal vi se på påstanden fullstendighet. Kan noen nevne meg et eksempel på at fullstendighet ikke er oppfylt? At fullstendighet ikke er oppfylt? Ja, vi får en ordre. Den leveres, og så glemmer vi å fakturere. Da er ikke den oppfylt, sant? Er du ikke enig?
får en ordre, vi leverer, og så glipp faktura. Jeg hadde, for noen år tilbake, så fikk jeg levert paraffin hjem til meg selv, i november. Jo da, sjåføren var der, og han leste av, og jeg fikk en lapp på oss for hvor mye, ja, jeg tror jeg fikk en lapp da. Og så tenkte jeg, kommer fakturaen etter hvert da, og den kom aldri, og så tenkte jeg, skal, i januar, så tenkte jeg, må bare høre, hvor blir det fakturaen? Så ringer han, leverandøren da, og så ble jeg stille i andre enden av tråden, og så sier han etter en stund, hvor mange liter var du fikk? Det går ikke, sant? Det nøtter ikke å ha et sånt system. Hva er så sviktet da? Jo, fullstendighet av salget. Når du skal sjekke fullstendighet av salget, hvor starter du en da? Jo, du starter ved vuggen. Hvor er vuggen her i salgsrutina? Hvor er vuggen? Hvor startet salgsrutina? Det er ganske klart. Du startet der. Startpunkt her. Start. Og så sjekker du om alle utlevering, alle ordresedlene er blitt fakturert. Spesielt viktig er det å sjekke at alt som er levert blir fakturert. Fullstendighet. Primærkontrollretninga for å sjekke, bekrefte fullstendighet, så må du starte ved vuggen. Du må starte der transaksjonen starter. Hvis du skal, det er en forutsetning for å gjøre det, at du opererer med begrepet kontrollretning. Skal vi ta en sånn liten test her? Hvis du har et salg, en salgsinntekt på 100, varekost på 60, og en bruttofortjeneste på 40. Hvis et salg, en ordre, glipp, altså den forsvinner, og så blir den ikke fakturert. Skjønner dere? Hvis du har en ordre som du har fått, og så bare glemmer du den. For du var ute på et oppdrag, og så lå det på mobilen, trodde du, men du glemte hele greia, og så gikk du glipp av salget. Hvor mye har selskapet tapt da? Forslag? For å gå glipp av et salg. Man tapper i 40. Tapt bruttofortjeneste. Man har ikke levert varen, sant? Så man har ikke tapt varen. De har tatt fortjenesten. Ved at glipp der. Hvis det er glipp mellom en levering og en fakturering, vi leverer noe som ikke blir fakturert, hvor mye har vi tapt da? Vi har tapt 100. Vi har tapt både varekosten og fortjenesten. Da har vi tapt 100. Mens ellers blir det bare tapt salg. Ok, men det vi gjør her, det er å starte, når vi skal kontrollere fullstendighet, så starter vi ved vuggen, og så sjekker vi at alt som er i vuggen er blitt fakturert eller kommet ut. Det er et viktig prinsipp. Dette kommer dere å bli så lei av også. Altså, vi kommer til å ta dette svært mye. Ok. Skal vi ta et varekjøp? Hvordan ser et varekjøp ut vanligvis? Jo, et varekjøp skjer ved at vi eventuelt avhengig av hvordan vi bokfører, men tenk oss at vi her har et varekjøp på, la oss si 60 da. Et varekjøp på 60 og handler på kredit og får en kredit på 60. Hvordan ser en innkjøpsområde ut? Hvordan ser innkjøpsområdet ut? Jo, vi ringer og bestiller en ordre. I stedet for levering så har vi har mottatt varen, mottak. Så får vi en inngående faktura, som vi da betaler. Faktura som da medfører en betaling. Så står det her at debetposter kontrolleres primært for gyldighet og eksistens. Kontrollerer primært debetposter for gyldighet og eksistens. Hva er debetposten her? Det er varekjøp. Kontrolleres primært for gyldighet. Det er en resultatpost som kontrolleres primært for gyldighet. Og da står det at hovedkilden, det er hovedboka, kontoutdraget. Inngående faktura, hovedbok, kontoutdrag, det er nye navnet som dere kjenner til. Kontospesifikasjon heter det. Ja.
hvert fall, vi går inn i hovedboka, og så sjekk det kilden, og så sjekker vi mot, eventuelt mot mottak eller ordre. Sjekke om det et gyldig mottak på den debitfakturaen. Vi starter ved hovedboka og sjekker om at det gyldig. At vi har en pakkseddel som dokumenterer mottaket og matcher den mot inngående faktura. Hvordan sjekker vi fullstendigheten av varekjøpet? Jo, fullstendighet, der står det, sjekkes primært gjennom kredittposta. Det vi gjør da, er at vi sjekker, starter med kredittposten, og sjekker fullstendighet av leverandørgjelda, og da får vi på den måten også sjekke motposten for varekjøp for fullstendighet. Det kommer vi tilbake til nå. Ja, hvorfor? Ja, så spørsmålet. Du kunne ha valgt en annen kontrollretning også. Grunnen til at vi har valgt den kontrollretningen her, det redegjør Gulden for i læreboka si. Han sier der blant annet en mer praktisk måten å innrette revisjon på. Han sier også at den beste måten å avdekke for eksempel underslag på, og sånne ting. Men den egentlige måten til at vi reviderer på den måten her, med den kontrollretningen her, det at det er det som sikrer revisor best mot erstatningssøksmål. Det er en artikkel skal gå ut på. Mot erstatningssøksmål. Hvis vi nå tenker oss et varelager, fritt for det, et varelager som er bokført med 1 million. Hva er primær i forhold, hva slags post er et varelager? Er det en debitpost eller en kredittpost? Vi har en balanse. En balanse som består av eiendel og eiendeler og egenkapital igjen. Varelageret, det hører jo med til en eiendel. Og alle eiendelsposter er debitposter. Ok, vi har en varelager på debitpost på 1 million. Hva skal den kontrolleres primært for? I balansen, da er det eksistens. Hvis du reviderer et selskap, står varelager med 1 million, og så oppdager du plutselig, oi, søren, det var jo delvis tomme pappesker, varelagret var egentlig bare verdt 600 000. Oi, oi, kjedelig. Hva kontra at du oppdager plutselig, oi, det var et lager på loftet vi glemte å telle, varelagret skulle egentlig vært 1,4 million, ikke 1 million. Hva tror du revisor ville svette mest av? I forhold til erstatningssøksmål. Og banken har bevilget lån på 1 million med pant i varelagret på 1 million. Hva tror dere revisor vil være mest redd for? Undervurdert varelagret. Undervurdert, sant? 600 000. At det er 1,4, det er helt greit. Det vil være en positiv, hyggelig overraskelse både for revisor og banken. Men han vil være redd for at det kunne vært 600 000. Og det er grunnen til at vi velger en retning der. At det sikrer revisor best mot erstatningssøksmål. Men så har vi noe som heter motpostkontroll. Og det sier at, og det skal vi illustrere her nå. Og det sier at ved å kontrollere en kreditpost for fullstendighet, kontrollerer vi samtidig motposten for fullstendighet. Og det vil si at ved å kontrollere salgsinntekter for fullstendighet, så kontrollerer vi samtidig også kundefordringen for fullstendighet. Er alle salget med, så er også kundefordringen fullstendig. Tilsvarende her, hvis vi har fått med oss all leverandørgjelda her, kreditposten leverandørgjeld, vel, da har vi også fått med oss all varekjøp. Andre veien, debet. Hvis vi kontrollerer alt varekjøpet for gyldighet, så har vi også samtidig kontrollert eksistensen av leverandørgjelden. At den faktisk eksisterer. Og så kommer kanskje det viktigste av alle. Ved
Og tenkte hvis KPMG I Tyskland hadde gjort det for den kinesiske kunden, ved å sjekke eksistensen av kundefordringen, så sjekker vi samtidig gyldigheten av salget. Da får vi også bekreftet gyldigheten av salget. Fordi at kunden, ved å bekrefte eksistens, så bekrefter vi også gyldighet. Og det var det KPMG ikke hadde gjort. De hadde ikke bekreftet eksistensen av kundefordringen, og dermed hadde de heller ikke avdekket et ugyldig salg. Og dette et viktig prinsipp, og det litt sånn, og der det som litt interessant, at det ikke så mye betont I amerikansk sånn revisjonslitteratur som I norsk. Formålet med å benytte prinsippet der, det at det å unngå dobbeltarbeid. Det å unngå dobbeltarbeid. Bare slapp av, altså det her skal jo ikke drilles inn utover våren. Men dere har I hvert fall hørt disse begrepene nå. Kontrollretning. Mot postkontroll. Vi nå klare til å gå gjennom case I fjordata for å arbeide inn en del av begrepene overfor, og deretter skal vi gå inn på en djupere på en del emner. Men nå tar vi en pause på et kvarter, så skal dere få, jeg skal kopiere opp fjordata til dere. Det skulle egentlig ligge på fronten. Men noen av dere skal få noe først, så skal jeg gå ned og kopiere flere. Og så starter vi opp igjen kvart over på vanlig måte. Og så skal jeg ta en intro til fjordata, si hva det går ut på, og så skal dere få jobbe litt I gruppa utover. Men vi tar I hvert fall en del av neste time, som ordinær forelesning, og så begynner vi med dette fjordata-caset. Så del ut dem vi har fått kopiert opp til nå, og så skal jeg kopiere flere til dere andre. Ok, da tar vi pause der. Et kvarter.